Ja, Focus Nordic, vi har en mengde produkter med oss, alt fra Nanlite lys, og det være seg da spotter, og vi har lyspaneler, vi har lysrør. Vi har Kupo, som veldig store på alt som har med lysutstyr og rigg og fester å gjøre. Og det egentlig alt fra det vi kaller Convy Clamps, som du bruker til å feste ting på lysutstyr. Og alt fra små clickstands, altså små lysstativer, og opp til C-stands, litt kraftigere, og til store rollerstands og store produksjonsrigger. Så har vi også med oss en god del overføring, trådløs overføring, Hollyland, og vi har også intercom-systemer for produksjon. Vi har også med oss Panasonic kameraer for broadcast og avansert amatør, og vi har også powerbanks faktisk, altså store kraftige powerbanks for bruk ute i felt hvor man har bruk for strøm og ønsker det helt lydløst, ikke noe aggregat, men helt lydløs strøm.